Hei og hjertelig velkommen til årets første utgave av Kulturverket. Jeg heter Ola Nøttveit og jeg er deres vert for kvelden. I kveld så har vi overskriften Talent, og vi skal få se mange talenter i ulike former og størrelser utover kvelden. La oss se hva vi har å by på i kveld. Dette skjer i kveldens sending. Tidens første Østfold-talent er kåret. Vi har snakket med vinner Patrick Stenseth om utgivelsen. Får trommeslager Alfred fjerde tipsen sin før Youth Olympics? Det får du finne ut av senere i sendingen. Og sist, men ikke minst, vi skal få se ukas Kulturnytt med Hedda. Det aller første vi skal gjøre i dag er å ta en liten tur til Sarpsborg, og vi skal møte youtuberen Hanna Martine. Denne bloggeren har nådd 30 000 abonnenter på YouTube, og er derfor en av de aller største på sitt område. La oss ta en liten titt. Hjertelig velkommen tilbake til en ny video og et nytt år. Jeg heter Hanna Martine, jeg er 16 år, og jeg holder på med en YouTube-kanal hvor jeg laster opp beauty-videoer og også andre som tags og challenges og generelt masse videoer da, på YouTube. YouTube har gjort meg mye mer selvsikker og utadvendt. Jeg har alltid vært veldig sosial og pratsom, men jeg har på en måte fått den evnen til at jeg ikke er redd for å prate med noen i det hele tatt, og at jeg føler meg veldig sikker på egentlig generelt meg selv. Og jeg vil jo si at jeg har fått et sterkere selvbilde og at jeg har hjulpet mye på den fronten da. Det er klart at jeg føler at jeg hele tiden må prestere bra og ikke gjøre noen store feil. Fordi det er jo jenter helt ned i 6-7 års alderen som ser på videoene mine. Og jeg husker jo når jeg var mindre så jeg opp til for eksempel Voe og de som var mye eldre enn meg da. Så når Voe likte å spise isbitter så likte jeg det også. Og jeg har jo inntrykk at de som er som ser opp til meg synes at det jeg gjør kult og ønsker, ikke nødvendigvis å herme, men ønsker å kanskje prøve det de også da. Og da vil jeg jo helt klart være et godt forbilde og gjøre ting riktig. Jeg husker at jeg ble veldig mye sånn erta og sett rart på fordi at jeg holdt på med sminkevideoer, det var jo superart. Men om du sitter hjemme og vet at du kan noe som er unikt, eller noe som du føler deg god i da, eller i det hele tatt om det er noe du vil komme ut med, så ikke vær redd for hva andre tenker, fordi det er en stor stopper. Det må du sette til side, hvis ikke så kommer det ikke til å funke. Og så må du bare være original og stole på deg selv. Det er mitt beste tips. Da skal vi gå videre fra skjerm og opp på scenen. Som sagt så har vi kveldens husband The Annex på plass i dag. Og de er påmeldt i både UKM og Youth Olympics dette året. Men planene sto brått i fare da trommeslager Alfred brått tryna på akebrettet og brakk både det ene og det andre i foten. Vi skal se litt nærmere på den hendelsen. Jeg heter Alfred Rovelsrud. Jeg spiller i bandet The Annex. Jeg hadde akt ned en bakke som var rett bak huset her før. Så tenkte jeg at jeg hadde lyst til å gjøre det på nytt. Og så skulle jeg prøve å ake da, og så var det noen steiner i veien som jeg krasjet i, og så bare så lå jeg der og så hadde jeg veldig vondt i beina. Det er liksom det jeg vet. Vi hørte noe om at bandet ditt skulle spille på Youth Olympics eller et eller annet sånt. Kan du forklare hva det er? Det er egentlig bare OL for ungdommer. Så liksom, det skal være noen sånne der, en festival der da, som heter jeg husker ikke hva han heter, altså. Jeg skal ta gipsen en uke før, så jeg skal prøve så godt jeg kan og bli sterk igjen. Så jeg tror egentlig jeg kommer til å greie det. Ja.
Yes, da vi klare I studio. Og hallo, Alfred. Hallo. Hvordan går det med foten? Det går veldig bra, egentlig. Ja, det gjør det. Yes. Blir du klar til både det ene og det andre utenforresten? Ja, det tror jeg. Yes, det flott. Vi har hørt mye snakk om Danic City, nevnt det et par ganger, men det en ting jeg lurer på. Hvor kom navnet The Annex fra? Jeg og broren min da, Benjamin der, vi startet å spille i Arita Nex i Hagen, som vi startet å spille da. Jeg fikk mitt første trommeset til jul. Da lest vi begynne å covere Black Sabbath og AC/DC og litt forskjellig. Så tenkte vi da at vi bare skulle bare liksom bare kalle det The Annex. Ja. Vi prøvde litt forskjellig språk, med liksom hva The Annex heter på forskjellig språk, men det passet bare best med engelsk. Hvem dere egentlig? Hva det dere, hva slags musikk dere spiller? Vi begynte egentlig mer med metal, men vi har gått litt mer over til som vi bare kaller heavy rock, egentlig. Ja. Og litt sånn, ja. Ja, vi har hørt en låt nå. Det synes jeg var veldig kult. Ja, tusen takk. Men som sagt, dere påmeldt I Youth Olympics. Yes. Vi hørte litt om det nå, men kan ikke du ta oss og fortelle litt mer om det? Det egentlig bare OL for yngre, og under den OL så det en festival. Som vi skal spille på, som heter Shogfest. Der det mange andre kjente artister, blant annet Kveldtak og Madcom og Nico Vince, for eksempel, som spiller da. Og vi var veldig heldige og fikk lov til å representere Østfold på det festivalen. Jeg kan gjette på at dere gleder dere til det. Det gjør vi veldig. Dere jo også påmeldt I UKM. Ja. Hva ambisjonene deres der? Vi har jo lyst til å bare komme videre da. Det morsomste jo egentlig bare å kunne vise oss frem, bare ja. For å spille for alle andre. Håpe at noen liker det vi gjør. Ja, ja. Dere har jo sikkert spilt en del. Hva deres favorittopptreden? Det må vel egentlig være UKM på Olofshallen, vil jeg tro. Det I hvert fall min. Det skjønner jeg godt. Hva planene fremover for bandet? Bare fortsette å spille, få så mange oppdrag som mulig, og bare håpe at noen liker det vi gjør. Det det vi liker mest. Ja. Har du noen sanger på gang? Sanger jeg hører på? Nei, har du noen sanger som bandet kan fortsette å spille? Har du noen låter I produksjon? Ja, vi har veldig mye. Vi driver fortsatt å jobbe med nye sanger. Vi skal spille en ny sang I dag, faktisk. Ja. Hva heter den? Det har vi ikke noen navn på. Nei, det det samme. Det gleder vi oss I hvert fall veldig til. Hvordan får dere øve? Nå har vi begynt å øve nede på Rockhuset I Halden. Det inne I et fjell, Rødsbergfjellet, der vi har vårt eget øvingslokale. Så har jeg et trommesett hjemme I Annexe, som jeg driver og spiller på innimellom. Yes. Da kan du ta oss og gjøre deg klar. Yes. Da skal vi få høre en ny låt fra dere. Det gleder vi oss veldig til. Du kan jo hoppe opp på scenen. Kanskje ikke hoppe, men det ville jo ikke vært veldig anbefalt med den gipsen på foten. Men du kan gjøre deg klar, og så skal vi straks få høre The Annex med nok en låt. Together
thinking about the things I said and done. Stopped the ball from turning faster than I'm learning not to just hide and run. But I cursed the ground where you kneel till I grow my hair. Tusen takk til The Annex. Vi skal høre mer fra dem senere I sendingen, men aller først så skal vi videre til neste talent på programmet, nemlig selve vinneren av tidenes første Østfold-talent. Vi har snakket med Patrick Stenseth. Når og hvorfor startet du med skuespill? Det er nå 18 år siden, blir det vel? Jeg var 8. Og så kjente man at foreldrene ble litt utålmodige, og man hadde lopper I blod. Så da tenkte mine smarte foreldre at de kunne finne på en morsom aktivitet som jeg kunne gjøre, få utløp for de loppene. Så da var teater en sinnssykt bra løsning. Hva håper du på fremtiden etter å ha vunnet denne prisen? Jeg skal fortsette å jobbe med å rekruttere flere skuespillere her I Østfold og inspirere de til å bevege seg inn mot teatret. For teatret har så mange sider ved seg som kan være med på, ja, sånn som jeg sa I sted, når jeg var liten guttunge så var det loppene som løp løpsk. Så det kan være et veldig bra sted å få utløp da, for eventuelt energi, eller hvis du genert så kan det være en bra greie. Så jeg vil på en måte inspirere folk til å ta del I teatret, fortelle gode historier ikke minst, det jo det vakreste. Få folk til å bli berørt, bevege, og få folk til å ville endre noe av
at jeg kan få endre noe av mennesket. Få beveget de følelsesmessig eller politisk. Eller, ja. Hvordan vil du få inn flere unge eller flere i teatret? Gjennom teaterfestivalen Festerborg. Det er den største rekrutteringsbasen som vi har. Her kommer det profesjonelle skuespillere, amatører, skuespillerspirer, eller bare publikummet som på en måte kanskje oppdager en annen side av teatret. Teatret som kommer til Festerborg er på en måte en nyskapende, nyskrevet scenekunst. Og det har vi ikke så mye her i Østfold fra før. Så det er på en måte det bidraget vi vil gi da, til ungdommen i Østfold. Velkommen tilbake til Kulturverket. Nå skal vi bevege oss videre i sendingen, og vi skal holde oss på scenen. Men vi skal til teater i stedet for musikk. Og jeg sitter her med William, du fra Fredrikstad. Ja. Du spiller hovedrollen Michael i Mary Poppins på Folketeatret i Oslo. Mm. Velkommen til deg. Du har allerede spilt noen stykker, forstått? Ja. Hvordan har det vært å spille i en så stor oppsetning? Jeg har jo spilt på Fredrikstungen her i Fredrikstad. Og det er mye større enn det her. Litt mer profesjonelt. Hvor stort er det? Det er plass til 1400 i salen, ikke sant? Og her er det plass til 200. Hvordan føles det for deg å stå på scenen når det er så mye mennesker her? Det er jo veldig sterkt lys, og man ser egentlig ikke så mye av publikum. Nei. Så, du forholder deg rolig? Ja. Ja. Hvordan startet egentlig teater for deg? Jeg har jo spilt 5 år på Fredrikstungene her. Så har jeg vært på mye forskjellige ting i Oslo. Jeg spilte Putti Plutti Pott i Spektrum. Og så etter det var jeg med på Mary Poppins. Ikke sant. Men Putti Plutti Pott, det er jo også en veldig stor oppsetning. Ja. Hvordan var det i forhold til den rollen du har nå? Det er fortsatt større Mary Poppins, føler jeg. På grunn av på Putti Plutti Pott spilte vi bare 6 forestillinger. Her har vi spilt helt siden 17. september hver dag, eller hver helg. Og dere skal fortsette å spille? Ja, til mars. Men du bor jo her i Fredrikstad. Hvordan fungerer det med å reise og sånne ting? Jeg har jo fått sesongkort på toget flere ganger. Så jeg tar veldig mye tog inn til Oslo. Alene? Ja, så går jeg derifra til Folketeatret. Men det er jo mange store norske skuespillere med. Ja. Hvordan er det å jobbe med de? Det er veldig morsomt. Lærer mye annet. Tusen takk til deg. Da skal vi videre i programmet. For i løpet av de siste 4 ukene så har vi hatt vår reporter Hedda rundt om i Østfold for å samle kulturnyheter til oss, så da skal vi ta en liten titt på dem. UKM 2016 er rett rundt hjørnet, og for å arrangere et så stort arrangement trenger vi mange dedikerte mennesker. Vi dro for å snakke med Madeleine Fallang, som er URG-representant for Østfold. UKM er en plattform for ungdom mellom 13 og 20 år til å vise frem akkurat det man går på. Og da kan du melde deg på med sceneinnslag, som kan være musikk, dans, sang, hva som helst. Eller så kan du også melde deg på med kunst, og det kan være film du har laget, bilder du har tatt, noe du har tegnet, hva som helst. Eller så kan du også melde deg på som scenarbeider eller nettredaksjon, og da kan du jobbe bak og jobbe med selvmønstring og arrangere det da. Hva er din rolle i UKM? Akkurat nå så er jeg det som heter URG Østfold, det vil si at jeg sitter i ungdomsressursgruppe og jobber med å bedre UKM på lokalplan, fylkesplan og nasjonalt. Så min rolle er å gjøre UKM enda bedre enn det er, og passe på at vi når til flere ungdommer enn det vi allerede gjør da. Er engasjementet stort blant ungdom? Ja, det er kjempestort. Og vi har jo, i fjor så ble vi kåret til årets UKM-fylke, fordi vi hadde såpass fantastisk engasjement fra ungdom da, rundt selve U-festival og alt sammen, så det er kjempestort. Hvorfor anbefaler du så sterkt at ungdom skal være med på UKM da? Det gjør jeg, fordi at UKM er, som jeg sa, så er det en veldig fin plattform. Og det som er det beste med hele UKM er at du møter så mange forskjellige ungdommer, og alle brenner på én ting, og det er kultur. Så du går inn, og du kan gå inn uten noen bekjente, uten at du kjenner noen, og så går du derfra, og så er du venn med alle. Fordi alle er så utadvendte, og bare, du blir så kjent med så mange, at du får så mange nye venner, at det er bare helt suverent.
I år så fyller Sarpsborg 1000 år. Dette vil bli markert med flere kulturtilbud, og jubileumsansvarlig Svein Halvorsen gleder seg. Tusenårsjubileet, det jo egentlig ramme alvor, så vi har planlagt dette her grundig og veldig lenge. Det handler om byutvikling, det vil si arenaer, gågata, Kullåsparken, utendørsarenaer, konsertsaler, kunstutsmykning og sånn, som vi skal lansere og avdekke og avduke fortløpende. Det det fysiske. Og så det ganske mange arrangementer, da, kulturelle og sportsarrangementer, som vi gjør litt ekstra i jubileumsåret. Hva slags kulturelle arrangementer kommer til å bli holdt? Ja, vi har, her en meter jubileumsprogram med trykk på begge sider. Det 122 arrangementer, som kultur, event, sport, idrett, konserter, festivaler, historieformidling med historieforedrag, kirkearrangementer, det alt mulig rart. Og da har vi da, vi som jobber med byjubileet, vi gjør noen egne arrangementer. Og så det noen lag og foreninger, og kirken og museet, som setter opp egne arrangementer. Og til sammen så blir dette her ganske mye da. Det litt dugnadsånd i byen på å lage jubileum da. Tusen år mye, så det er viktig. Tror du det kommer til å bli vellykka? Det med å få masse gjester på de forskjellige arrangementene og... Ja, altså, nå jeg en nøktern gammel kæl, men jeg vil si at jeg... Vi kan ta et eksempel av nyttårsarrangementet. Det første, det var et gratis arrangement her på torget, hvor vi hadde noe artisteri, og vi hadde noen aktiviteter og sånn. Da tenkte jeg, hvis jeg optimist, så kommer det 4000 på torget. Vi har hatt konserter hvor det har vært det før. Hvis jeg optimist, så kommer det det. Og da, når vi da ender med over 13000 mennesker, det var jo helt sild i tønne på hele torget, så er det klart at da får du litt selvtillit i forhold til publikum. Så vi har truffet folkesjela, og så gjelder det mindre arrangementer også. Vi har hatt noen foredrag, vi har hatt et kirkekonsert og litt forskjellig, og det har vært fullt hus overalt så langt da. Så det ingen grunn til å tvile på at ambisjonene skal innfris. Vi i hvert fall veldig optimister for resten av året vi som jobber med det. Det var alt vi hadde på programmet for i dag. Håper du som har sett på har kost deg, for det har i hvert fall vi her i studio gjort. Kulturverket det kommer sterkt tilbake senere i år. For aller siste gang i kveld, her The Annex. We'll be right back.
Champions League.